Dörren. Åpne, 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 åpne. Anja, på dörren! Nei! Jeg tror det døren. Oi, du, jeg burde... Nå tar steg. Hun kommer seg fram. Hun kommer seg løs, men at what cost? Ja. Ta Tom! Ta Tom! Han må ta meg. Han må ta meg. Han må ta meg. Han må ta meg. Nei, ikke noe lenger. Nå dør jeg. Ja, bli! Yes! Jeg er på grensen! Jeg kan ikke bevege meg. Da går jeg ut. Jeg kan ikke bevege meg i millimeter. Jeg hopper av snart. Jeg hopper av meg en gang. Gjør det, mann! Jeg skal. Gjør det nå! Jeg får ikke lov nå! Grip ut! Ja! Åh, det var skummelt. Han sto over meg. Han hadde trykt R1, og så gikk jeg ut. Jeg var dritrett. Ja, nei, for det tok så lang tid før jeg trykket R1. Det var vondt. Ja, jeg var livredd. Ja. Foten min begynte faktisk å skjelve. Det var helt sykt.